Katarina Sederholm Hoff har kjørt første økt med Blinks A-lag. Det handler om styrke og litt forskjellige øvelser. Du sa at for å bli god må man tenke annerledes. Man må ha attityd. Hvordan var guttas attityd i kveld? Jeg synes den var kjempefink. Det er et meget godt utgangspunkt til, at de har godt nivå, men de har muligheter å bli enda bedre. Det var vel ikke noe uventet. Hva la du vekt på? Jeg la veldig stor vekt på funksjonalitet, for det er ingen vits å trene styrke bare for å bli sterk. Man må trene styrke for å bli bra på fotball. Og spesielle øvelser rettet mot fotball. Du var litt beskjeden med sine egne fotballkunnskaper, men hva har du lagt vekt på? Jeg har veldig, veldig mye vekt på, det her retningsendringer, for det er nok at, og sammen med de to første stegene i løping, for får du en fordel der, så det er ingen som tar det igjen. Litt om din egen bakgrunn, kanskje først som aktiv og så på ledertrenersiden. Hva har du å vise til der? Hva skal jeg skryte på meg? Jeg har sølv i VM i vektløfting, nummer 7 i VM, og så nå har jeg vært i to EM i friidrett i kulestøt. Og nå har du en stilling i Trondheim også? Ja, jeg er idrettssjef for studentsamskipnad, så jeg skal tilrettelegge treningsplasser for studentene. Du jobbet litt med fotballspillere før, for så vidt? Ja, jeg har vært trener i, styrketrener i RBK og Trondheimsøen gjennom, jobben min i Olympiatoppen. Roar Vikvang rettet en henvendelse til deg da, om å bidra her. Hva synes du om det initiativet? Jeg synes det var kjempeartig, for at vi er jo veldig tilhengere at lagene på Stjørdal jobber tettere sammen og bidrar til at der også gjør hverandre god. For får vi godt samarbeid, så tror jeg at det gagner Stjørdal ikke bare fotball, men idretten. Hvilke utfordringer er det spesifikt med hensyn til styrke og spenst og slikt for fotballspillere? Det er de her rare mutene som gjør at spillerne skal trene knebøy og benk, og sen trener de veldig tungt og blir treg. Og trener du tungt og treg, så blir du tung og treg. Sånn er det. Ja. Du blir jo å se litt fremover på økta nå, forstår vi. Du legger opp til å følge opp guttene litt. Ja, jeg har veldig lyst til det, for jeg har ikke noen sjans for å være en gang og bare sånn happening, og sen slutter med at gjør man noe, så skal man gjøre det ordentlig. Og det forventer jeg av guttene nå. Men oppsummert, du synes det var en ordentlig start da? Jeg synes det var en veldig, veldig bra start. De har en godt nivå, og det er veldig god utgangspunkt. Takk for første innvielse i styrketrening, i hvert fall. Så sees vi senere. Det gjør vi. Takk skal du ha, det.